Ja, riktig god morgen, alle mine venner. Vi har store problemer med nettverket. Det fyker av gårde. Her en dag, når nettverket sto av, så gikk det 6 gigabyte. Her i går, når nettverket sto på, men det var ikke bruk, for vi hadde ikke noe aktivitet på noen PC, ikke på noen pad, ikke på noen mobiltelefon. Så fikk det 6 gigabyte. I løpet av natten så har det gått ytterligere 4 gigabyte. Vi er i 50 gigabyte nå. Vi har en total begrensning på 400 gigabyte. Nå har vi 50 gigabyte igjen, og vi har kommet til den dagen vi har 22, 23, 23, ja. Ja, så dere forstår at vi kommer til å gå tomme for nettkapasitet før måneden er omme. Deretter så har jeg 2 telefoner som har det vi kan kalle for krisenett. Det er 1 gigabyte på hver av dem. Det er helt forferdelig. I dag så skal det jo være ny omgang med sjakk. Det hadde jeg lyst til å sett. For vil gå på en bar, så har raskt nok nett til at vi kan se det frem til de stenger. Men hvis det blir en lang match, så må vi jo hjem da. Og jeg vet ikke, jeg tør ikke ta sjansen på å bruke nettet vårt på CTV. Altså, plutselig så sitter vi der og ikke har internettforbindelse. Og jeg snakket med en hyggelig dame hos vår nettleverandør Nordic HD TV i Albir i går. Og det var hun som sa det. Det var ikke mine ord. Det er ikke et godt produkt lenger. Jeg skal gjenta det hun sa siden jeg snufflet litt i ordene der. Vi har ikke et godt produkt lenger, sier hun. Ja, den kan jeg bare sekundere. Det er ikke et godt produkt. Ikke i forhold til hvordan det var. Men selvsagt, hvis du er interessert i å bruke litt internett i Spania, så kan du ikke holde på med 1 gigabyte som så følger med i et vanlig abonnement. Kjøper du Yoigo kontant? Mange gjør jo det da, siden de ikke bor fast i Spania, skal de kjøpe Yoigo kontant. Da får du med 1 gigabyte. Og jeg må si at den gigabyten, den varer lenge den. Jeg har brukt løsningen der flere ganger. Du får mye ut av den gigabyten. Men ser nå på Nordic HD TV, så bare flagrer gigabyten av gårde. Jeg skjønner ingenting av hvor de blir av, for dette. I går for eksempel, i løpet av 27 minutter, gikk det 6 gigabyte. Prøv å få det til. Altså, uansett hva slags trykk du kjører på alle telefoner, så klarer du ikke å forbruke 6 gigabyte på 27 minutter. Men det gikk det i går. Det er altså en underleverandør til norsk HD-TV som har sviktet. Det er Vodafone. Det er faktisk et av de telefonselskapene jeg ligger i rettsak med. Så jeg kunne aldri tenkt meg å ha hatt Vodafone, hvis det ikke hadde vært at det i et års tid nå har fungert helt utmerket gjennom Nordic HD-TV. Men nå er det ikke bra, altså. Nå sitter jeg og er virkelig bekymret. Tenker nesten ikke på noe annet. Ødelegger hele dagene, altså det går i Åse Kleveland og det går i internett til kobling. Det er vel egentlig det som livet, eller tankevirksomheten det består av. Det er litt sånn, altså Åse Kleveland er ille nok. At du ikke skal kunne komme på nett og fortelle hvor gale du er, det er enda verre. Jeg er veldig glad for at Norske Fargeradio sendes, Jack. Tusen takk for det.
Så jeg håper bare jeg får utnyttet hele sendingen, at jeg får med meg slutten på et vis. Men jeg må jo spare. Jeg må lage disse kaffebloggene veldig korte. Så må jeg laste dem opp i lav oppløsning, som jeg sa i går. Men det gjør jo ikke noen ting så lenge at det bare er bilder av meg. Det er noen som regionsplaner i Norge. Vestlandets hovedstad, Stavanger, er under press ifra nynorsktalende Bergen. Som tror de kan bli regionshovedstad. Altså, ærlig talt, hvem er viktigst i Stavanger? Hvem har skapt hele oljeformuen? Er ikke det Arne Rettedal og Stavanger? Så det er Stavanger som er Vestlandets hovedstad. Og prøve å få Bergen, eller prøve å slå Stavanger, eller Rogaland sammen med Bergen og Hordaland, det er rett og slett en ekkel tanke. Altså, dere må forstå det, dere som sitter der på Stortinget og styrer og steller. At Stavanger er faktisk en kulturby, det. Ja, hvis Bergen også våre, da, men Stavanger er en kulturby. Stavanger er Vestlandets hovedstad, og Stavanger har all ære for hele oljefondet. Uten Arne Rettedal og Stavanger hadde Norge ikke hatt oljeformue, bare så mye dere vet det. Ekofiskfeltet ble oppdaget på grunn av at Arne Rettedal fikk Philips til å bore ett hål til. De hadde nemlig bestemt seg for å slutte. Men Arne Rettedal, han klarte å få det til ett hål til, så fant de Ekofiskfeltet. Og det må jo gjøre Stavanger til verdens viktigste by. Ja, ja, verdens viktigste by. Jo, kanskje det. I hvert fall Nordens viktigste. Altså, er det noen andre oljehovedstader i Norden? Bergenserne er jo galne. De vil jo ha nynorsk som administrasjonsspråk i kommunen. Nynorsk! Altså, ikke bergensk er gale nok, så skal de ha nynorsk på toppen av det hele. Dere kan ikke pålegge rogalendinger å forstå nynorsk. Altså, nynorsk og Rogaland hører ikke sammen. Der er rett nok noen plasser på Jæren hvor det er noen som holder på med det der fjosmålet. Men altså, nynorsk, det er forbudt i Stavanger. Og sånn vil vi ha det. Vi vil ikke ha nynorsk. Vi vil ikke ha nynorsk i Rogaland, vi vil ikke ha nynorsk på radio, vi vil ikke ha nynorsk en plass. Altså, NRK-trollet, de snakker så mye nynorsk at kvoten må være oppfylt for lenge siden. De snakker jo bare om nyhende beletter og ja, jeg bare spyr, jeg. Nå er jeg nå oppe i 9 minutter. Jeg får ta det på low res. Dette her, jeg synes litt synd på Nordic Radio TV. Vet, de har jo denne veldig gode TV-boksen. Så gir deg til en ikke alt for høy pris. Alle nordiske TV-kanaler pluss en bråte til. Jeg kunne godt tenkt meg å ha hatt den boksen. Men du vet, med den internettrafikken som de tilbyr nå, så kan du ikke se TV i uke en gang før den månedskapasiteten er brukt opp. Så det blir jo temmelig håpløse greier da. Og jeg synes synd på dem. Altså, tenk alle de kundene som klager nå, som har kjøpt dette her. Så når de ikke får se TV, så klager. Så må Nordic HD TV være behjelpelige med å prøve å skaffe de fiber. Jeg synes synd på dem.
For et års tid siden så satt jeg her i kaffebloggen, og så skrøtte de opp i himmelen og sa at det var helt fantastisk. Det var det beste abonnementet du kunne få. Og det mente jeg virkelig den gangen. Og fremdeles så er det vel faktisk, når det gjelder mobilabonnementer, til fremdeles det da. Men det holder ikke, og spesielt ikke når Vodafone da har en feil på televerket, så spiser opp all vår nettrafikk uten at nettverksmodemet står på en gang. Nå ringte jeg til dem i går, men teknikeren han var ikke til stede, så han skal ringe meg tilbake. Ja, jeg vet ikke hvordan dette blir. Det er i hvert fall helt grusomt. Nå er det kommet sol ute, men meldingen den lover ikke sol til lørdag. Tvert imot så lover den regn til lørdag når vi får besøk. Jeg synes det er så urettferdig. Altså, jeg føler meg ansvarlig for gjestene, for at de skal ha det bra, for at de skal få det fint vær, for at det skal være aktiviteter hver dag. Altså, jeg føler virkelig meg ansvarlig for gjestene. Og så kommer det regn. Altså, hvordan kan jeg hjelpe det da? Men for å nyte dagen i dag, ha en riktig fin onsdag. Ja, onsdag. Det er vist blitt lille lørdag. Ja. Ok. Er det noe mer vi kan si da? I hvert fall ikke stemme Arbeiderpartiet. Det er det dummeste du kan gjøre. Ikke stemme Arbeiderpartiet. Altså, de hadde dette her dritten her som kulturminister. Tenk oss å ha noe sånt som kulturminister. Det forteller alt om Arbeiderpartiet, hvor seriøse de er. Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi. Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Rødtal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Ja, vi.
Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved to anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superveskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig.
ansatte produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, det er jo Flamme rundt en kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Vi starter et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det inneholder... Det fører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV, så det er klart vi har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da, og det er litt slit altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye, for å si det sånn. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Ja, jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.